kort pause, og så møtes vi deretter, altså. Det må være ved porten 11:45, med ID-papir eller et eller annet måte å identifisere seg på, slik at jeg kommer i kjøret inn. Så er det denne begrensningen. Vi har jo hatt mye om det offentlige. Kan jeg bare gi et tegn når jeg skal begynne å kjøre den, så jeg begynner ikke med den før på slutten av forholdet mitt. Tom Sand virker nok det. Og så har vi de frivillige organisasjonene. Hvorfor det? Men hvis det ikke så bra, det bare med tastaturet. Hvor den? Så det er bare blad. Den? Ja, den. Blad død. Ja, ok. Den forover? Ja. Jeg blir alltid skvett når jeg ser andre maskiner. Og vi må altså være klare over at Røde Kors har en spesiell status i internasjonal folkerett. Ja. Det er viktig å være klar over. Genève-konvensjonen? Genève-konvensjonen. Yep. Bittel Inge kan dette ut og inn. Dessuten kjenner hun fylket bedre enn de fleste. Og vil derfor være den helt naturlige å be om å si noe om Røde Kors i litt videre perspektiv, og også sikkert illustrert ved en rekke operasjoner hvor de har vært involvert. Ordet er ditt. Vær så god. Tusen takk. Det var jo en nydelig introduksjon. Nå fikk jeg nesten prestasjonsangst. God formiddag, alle sammen. Eller det kommer an på hva slags døgnrytme vi har. Kanskje god morgen, for eksempel. Ja. For meg ville kanskje ellers vært god morgen. Jeg er da distriktsleder, som det heter, i Møre og Romsdal Røde Kors. Det har jeg vært i 10 år. Og jeg har sittet i landsstyret i 6 år, sittet i internasjonalt utvalg. I det hele tatt har jeg sittet veldig mye. Ikke så mye action ute i terrenget, men jeg skryter veldig av det. Så jeg sier til noen at, ja, jeg er i Røde Kors. Hvis dere blir tatt av et skred, så bare ring til meg, sier jeg, så kommer jeg og graver dere ut. Men, så det er jo grunn, blir mer på teorien, men vi har jo mange praktiske øvelser. Nå kommer jeg til å gjøre det sånn at jeg først snakker muntlig. Hvis dere vil komme med noen spørsmål underveis, så kan de gå til, men vi kan også samle opp etterpå hvis dere har noe å spørre om. Så er det alltid spørsmål om en vil ha noe av presentasjonen. Og denne her har jeg tenkt å ha på slutten, men jeg har jo også det jeg har skrevet som et foredrag. Og hvis dere vil ha det, så kan jeg bare sende det til Øystein, eller han være min venn i tykt og tynt. Ja. Og jeg vet at dere har forskjellig bakgrunn for å gå på dette studiet. Og sikkert gjør dere som meg, hvis dere ikke har blitt tvangsutsendt, fått mer og mer interesse for dette feltet, og føler at dette her er et utrolig spennende felt. At alle kommuner har en god beredskap har jo blitt mer og mer aktuelt de siste årene, etter en del klimaforandringer og etter en del uforutsette ulykker. Og vi har flere beredskapsaktører, og vi har flere frivillige beredskapsorganisasjoner. Men spørsmålet er om de samvirker, og om de kjenner sin rolle når katastrofene skjer. Og dere husker sikkert konklusjonen etter 22. juli-katastrofen. Det var aktørene som ikke fant hverandre. Derfor er samvirket så viktig. Og viktig er det også at organisasjonene kjenner hverandre, kjenner til hverandre, og at de øver sammen. De må være beredt, som de heter i speiderbevegelsen. Men også hver enkelt må kjenne sitt ansvar, og vi har plikt til å sjekke oss selv. Vi kan spørre, har vi batteri i røykvarsleren? Har vi brannslukningsapparat? Sjekker vi rømningsveier hjemme eller når vi er på hotell? Og i vårt land med uforutsigbart vær kan vi oppleve så kraftig snøfall eller flom at vi blir isolerte. Og da spør vi igjen, har vi nødvendige medisiner? Har vi førstehjelpsutstyr? Og har vi tatt førstehjelpskurs? Og der stopper jeg opp. Hvor mange av dere har førstehjelpskurs? Oi! Veldig imponerende. Har du? Ja, flott. Veldig imponerende. Men så spør vi også, har vi en reservetank med vann? Og drikkevann, det kan bli borte i en periode. I en frostperiode eller flomperiode. Og strømmen kan gå. Har vi lommelykt med batteri? Har vi
fyrstikker og lys, vet vi hvor de er. Blir vi innesnødd eller isolert av flom, har vi da mat? Har vi hermetikk? Fryseren, den kan jo gå, er ikke å stole på, om strømbruddet varer lenge. Tepper og varme klær har de fleste av oss, men har vi en reserve varmekilde? Har vi for eksempel gassovn? Har vi til enhver tid bensin eller diesel på bilen, sånn at vi kan rykke ut? Og nå høres jeg ut som den læreren jeg en gang var. Men jeg ble vekket av disse spørsmålene av beredskapssjefen, tidligere generalinspektør Per Sverre Oppedal. Han holdt kurs for oss i høst, og han sier det enkleste er ofte det beste. La oss starte med de enkle spørsmålene, la oss starte med de enkle holdningene. Jeg har altså da vært distriktsleder i Møre og Romsdal Røde Kors i 10 år. Jeg kunne i grunn godt tenke meg å bli til min død, men noen ganger så må man også skifte beite. Jeg kommer til å skifte et beite. Jeg har også da som sagt sittet i landsstyret og har vært med å bestemme. Jeg liker veldig godt å bestemme, så jeg har bestemt ganske mye der, tror jeg. Eller de har i alle fall gitt meg følelsen av at jeg har fått lov til å bestemme. Det er jeg veldig glad for. Fylkesmannens beredskapsråd, de har møte et par ganger i året. Det kommer litt an på situasjonene. Det skal være et møte nå om mannen etter jul. Og jeg har en beredskapsperm som stadig blir oppdatert. Den synes jeg selv er ganske imponerende. Er dere imponert? Og den er stadig oppdatert. Så satt jeg og leste den igjen i går, og så tenkte jeg, å Gud, ja, det vet jeg ikke. Å nei, og det husker jeg ikke. Det viser seg at du må simpelthen stadig lese deg opp. Og her står det om hvordan en skal... hva de forskjellige skal gjøre, hvilket ansvar de har. Og det er laget da spesielle planer, for eksempel for en pandemi. Det er laget for et fjellskred, det er laget for flom. Det er laget for eventuelle terroranslag. Øystein fortalte at de hadde hatt øvelse på høyskolen om terroranslag. Og det er jo ting vi ikke har tenkt noe særlig på før, som dessverre har kommet inn i vår bevissthet. Og her ser dere med store tall, så står det her alarmtelefonen. Dame på alarmtelefonen. Og jeg vet jo hva jeg da skal gjøre. Jeg skal varsle. Hjelpekorpset, de har jo UMS-varsling. Det kommer også resten av avdelingene til å få etter hvert. Og det som er min plikt også, det er å opprette stab på distriktskontoret, om nødvendig. Og jeg skal assistere lokalforeninger, og jeg skal hele tiden da være oppdatert på hva Røde Kors gjør. Altså hva er hvor de forskjellige stadiene, hva vi gjør, om det er bra. Men så er jeg også værmannsen og nabokjæringa, som må se mulighetene for å hjelpe når ulykken skjer i nærmiljøet. Og om jeg kan yte førstehjelp, kan jeg hente varme tepper, kan jeg koke kaffe? Det er forresten litt på kanten, den blir alltid veldig tynn og vond. Men jeg bør kunne koke kaffe. Og jeg kan redde katten til naboen, det tror jeg er god på. Vi har alle et ansvar for oss selv og våre medmennesker. Vi har faktisk alle sammen et samfunnsansvar. Og det var nettopp de som tok en spontan avgjørelse. Det var de som gjorde den store innsatsen da 22. juli-katastrofen rammet oss. De som satte ut båtene sine uten å ha fått beskjed om det, for å redde ungdommene som prøvde å svømme vekk fra Utøya og terroristen. Vi har, som dere sikkert kjenner til, men jeg nevner det allikevel, mange offentlige aktører for beredskap. Og kanskje har vi for mange som ikke alltid kommuniserer. Og jeg kan ramse opp noen. Justis- og beredskapsdepartementet, regjeringens kriseråd, Direktoratet for samfunnssikkerhet og beredskap, fylkesmannen, helsemyndigheter, kommunene, den frivillige redningstjenesten, sivilforsvaret, heimevernet. Og i tillegg så har vi frivillige beredskapsorganisasjoner.
Hvis ikke dere har fått med dere, så tilhører jeg altså Røde Kors. Og, vi har, og jeg liker veldig godt å fortelle om Røde Kors. Jeg har etter hvert begynt å plage mine omgivelser nok så mye med det. Vi har nær 140 000 medlemmer. Mange av dem er jo simpelthen da bare støttemedlemmer, men vi er veldig glad for det også. Men av disse 140 000 så har vi 30 000 aktive frivillige som kan klare å trå til når en ny katastrofe skjer. Av de frivillige så er det 6 000 trente hjelpekorpsere. Og hvis vi skal sammenligne med offentlige ansatte, så er det 8 000 utdannede polititjenestemenn i Norge. Det er 12 000 brandmenn, av dem 8005 på deltid. Det er 200 ansatte i Sivilforsvaret og 8 000 tjenestepliktige. Og Heimevernet er størst med 45 000. De er veldig mange, men de må kjenne til hverandre og hva de skal gjøre. Det er ikke snakk om en katastrofe, om det blir en katastrofe, sier vi. Men det er snakk om når og hva den er. Da er det viktig at vi kan samarbeide og at vi er trenet opp til det. Vi har altså da, dette var de offentlige, men så har vi flere frivillige beredskapsorganisasjoner. Foruten Røde Kors er det de mest aktive, det er Norsk Folkehjelp, Norske Redningshunder, Norsk Radio Relé Liga, Redningsselskapets Sjøredningskorps, Redningsselskapet hadde vært der, sa du, og vi har sanitetsforeningene. Det er ikke bare kvinnesanitetsforeninger, men det er helselag som dere sikkert også kjenner til. Men den eneste organisasjonen som har kongelig resolusjon, det er Røde Kors. Det fikk de i 2009. Så ble Røde Kors i kongelig resolusjon anerkjent som støtteaktør i fredstid for myndighetene. Det vi er veldig opptatt av nå, det er å få på plass skriftlige avtaler med myndighetene. Samarbeidsavtale med alle kommuner. Vi vet at 7 av 10 kommuner har etablert varslingsrutiner med frivillige beredskapsorganisasjoner, men bare 4 av 10 har inngått skriftlig avtale om assistanse ved ekstraordinære hendelser. Noen av de bildene jeg skal vise etterpå viser noen av disse tallene, men det er alltid greit å få det flere ganger. Bare halvparten av de spurte kommunene organiserer felles beredskapsøvelse. Og en undersøkelse som er foretatt av Rektoratet for samfunnssikkerhet og beredskap viste at 7 av 10 kommuner fikk strykkarakter fordi de manglet planer for håndtering av naturkatastrofer, branner, store ulykker og terroranslag. Og disse resultatene står jo da i kontrast til det faktum at den norske beredskapen kjennetegnes ved å være et samvirke mellom offentlige etater og frivillige organisasjoner. Ja, så dette vil jeg altså da Røde Kors gjøre noe med. Vi har satt beredskap på dagsorden for alvor, og statsminister Erna Solberg fikk en rapport som viste manglene da hun gjestet landsmøtet i oktober. Vi får håpe at det gir resultater. Sundvolden-plattformen sier at ideelle organisasjoner i større grad skal være en del av planleggingen og øvelser i kommunal regi. Og dette med frivilligheten, det er jo spesielt. Norge er fremdeles på topp når det gjelder frivillighet, det er vi stolte av. Og det jeg pleier å reklamere veldig med når jeg er langt ute i verden, for eksempel Oslo, det er at kulturdirektøren i Møre og Romsdal, han laget den første fylkeskommunale plan for frivillighet. Og vi har altså, det har forresten vi vært med på, sammen med idrettskretsen, å etablere kurs i kommunene for at de skal lage sine frivillighetsplaner. Veldig mange kommuner har det allerede. Og de første var faktisk Norddal kommune, de var veldig i starten der, men både Kristiansund og Volde har vel sine ferdige, så vidt jeg vet. Når det gjelder forresten dette med statsministerens besøk på vårt landsmøte i oktober, jeg fortalte nettopp Sjefland om dette,
så var det svært landsmøte med 900 deltakere, og vi hadde vært i Nidarosdomen på en nydelig sånn kulturforestilling, som var altså så rørende. Det var om Røde Kors-historien, og jeg kjente at jeg ble litt grann sånn, fikk litt tår i øynene, og så tenkte jeg, hvis jeg ikke blunker, så går det veldig bra. Men det gikk ikke bra i det hele tatt. Det bare strømmet nedover, og jeg tror alle som kom ut og snufsa, det var så nydelig og så vakkert. Og så gikk vi tilbake til det store hotellet, alle 900 deltakerne var på plass, så kom statsministeren, og så skulle vi begynne, og så gikk brannalarmen. Og da gikk vi da ut gjennom nødutgangene, og det ble liksom litt nedtur fra det storslåtte i Nidarosen til vi sto i bakgården på Clarion Hotel. Men så etterpå så kom jo da, det var en avfalsk, så kommer hotelldirektøren og beklager i hele, men han gir oss veldig ros da, for at det gikk veldig rolig og ordentlig for seg, at alle visste hva det skulle gjøre. Men jeg tenkte, skulle noe bare mangle. Vi var jo Røde Kors, det hadde vært flaut hvis vi rota. Denne beredskapsorganisasjonen, som vi stadig slår fast, gjelder hele organisasjonen, men mest kjent er nok hjelpekorpset. Er det noen av dere som har vært i hjelpekorpsere? Men det er et sånt sted hvor man finner kjærester og veldig mange hjelpekorps som blir gift med hverandre. Og så det er i grunnen sånn litt... Så jeg bare nevner hvis det er noen som er på det stadiet nå, at der er det veldig greit. Der kan finne partnere. Og de har stadig øvelser, og de har noen veldig flotte uniformer. Og det er egentlig viktig at de har uniform, fordi de skal jo kunne kjennes igjen ved katastrofer, vet hvem det er. Men de er veldig stolte av de uniformene også. De har nydelige blå skjorter og slips og epauletter og sånn. Så kommer de på våre samlinger, og så kommer vi andre i vanlige blå og røde gensere. Det er liksom ikke så stas da. Men vi har nå etter hvert fått vester, så de fleste har kommet få en vest. Litt sånn ukledelig grå vest, men det er i hvert fall noe som ligner en uniform. Men altså for å bli hjelpekorpser, så må følgende kurs være gjennomført. Grunnleggende kjennskap til hjelpekorpsets idé og historie. Den startet i Fredrikstad i 1932. Fredrikstad har ikke fjell engang, så det er veldig rart at det begynte der, men det gjorde faktisk det. Så har de en ganske innfløkt organisasjonisk oppbygning, og vi skal også da kjenne til virksomheten. Så skal man selvfølgelig ha kvalifisert førstehjelp, og i kurset inngår også bruk av hjertestarter og psykosocial førstehjelp. Så skal man ha grunnkurs i samband, grunnleggende bruk av radiosamband på hjelpekorpsnivå. Så er det grunnkurs i søk og redning. Og da får en til slutt en skriftlig og praktisk test som må gjennomføres før en blir medlem og kan gå i den fine uniformen. Så er det også tilbud om å gå videre. En kan få kvalifisert kurs i søk og redning, vinterkurs, skred og redning i krevende lende. Det synes jeg høres så flott ut. Vannredning, videregående førstehjelp og instruktørkurs. Og de må stadig fornye sine prøver. Og derfor så kan vi vel, når vi hører alle disse kravene, være veldig stolt over at i Møre og Romsdal så har vi 460 godkjente hjelpekorpsere. Vi har alarmtelefon, som jeg nevnte med store typer, røde typer der. Og hjelpekorpset har UMS-varsling og blir kontaktet av politiet eller kommunen når hjelpen trengs. Og nå blir vi også knyttet til nødnettet, som først kommer opp nå i Nordmøre og Romsdal, og senere på Sunnmøre. Så vi har klare kommandolinjer og vet hva den enkeltes rolle er. Ja, det skal vi i hvert fall vite, og vi går ut og sier at vi vet det. Men for få år siden fant vi ut at vi ville engasjere flere, altså vanlige mennesker, gjøre dem bevisst på dette med samfunnsansvaret. Og da startet vi opp noe, det begynte faktisk i Voss, som vi kaller beredskapsvakter. Og det er linjen etter hjelpekorpset. Og de skal da koke kaffe, de kan være i transporten, de kan passe barn mens de voksne er ute på oppdrag. Og de gjør i hele tatt forfallende arbeid. Og beredskapsvakter, det har vi nå etablert i Stranda, Eidsdal, Norddal, Sykkylven og Volda. Og flere lokallag forbereder seg på å starte, for eksempel her i Kristiansund
og Molde de kommer til å starte. Og det den da gjør, det er at den kunngjør med plakater og brev og oppslag at vi skal starte med beredskapsvakter, og da stiller vi spørsmålet: kan du tenke deg å bruke en dag i året på frivillig arbeid for samfunnet som du er en del av? Og da får de et kurs i førstehjelp, og hvert år må de fornye kurset, og de blir registrert, og de får en vest som viser hva de representerer når ulykken er der. Og vi har nå 256 beredskapsvakter som er villige og berette til å stille opp når ulykker skjer. Og det hjelper oss ofte også når det er for eksempel innsamlingsaksjoner, så er det ofte de som da går med bøssene som er fremdeles går. Hele Røde Kors er da en beredskapsorganisasjon. Vi har delt inn våre aktiviteter i tre hovedgrupper, og det fikk jeg lov til å fortelle litt om på kontoret, så jeg har allerede plaget Øystein med det. Og det er Røde Kors Ungdom for de mellom 13 og 30 år, og de driver vesentlig med aktiviteter rettet mot ungdom. Og så har vi et kjempestort felt som vi simpelthen kaller for Røde Kors Omsorg. Det var mange ting som ble sluttet sammen i 2005. Da var jeg på landsmøte i Tromsø, og da var det meg som fikk æren av å presentere det. Jeg vet ikke om jeg den gangen skjønte rekkevidden, men det var i hvert fall veldig stas å snakke om det. Og Røde Kors Omsorg, det omfatter besøkstjeneste til eldre og andre som vi har en besøksvenn. Det er mye ensomhet. Det har vi statistikk på, eller vi har gjort en undersøkelse som viser at det også er veldig mye ensomhet blant ungdom. Det er på topp blant ungdom og de riktig gamle eldre. Og da å få en venn som kommer hver 14. dag, eller en gang i uka, eller ettersom de avtaler. Også mange er veldig glad for å få følge til sykehus. Vi har flyktningguide, vi har flerkulturelle møteplasser, vi har besøk i fengsel, de kaller vi visitorer, og de har spesielle kurs, for der kreves det mye. Så har vi nettverk etter soning og rus, vi har vitnestøtte, gatemegling i de større byene, og dialogtelefon for unge, ferie for alle, for å nevne noen av aktivitetene våre. Men felles for alle sammen, det er at de må gå på beredskapskurs og kurs i psykosocial førstehjelp. Man er klar til å hjelpe ved katastrofer og ulykker, og vi arbeider mot felles mål. Som et eksempel på samvirke kan nevnes brannen på Hurtigruta utenfor Ålesund. Husker dere det? For et par år siden. Da satt vi i distriktsstyremøte i Ålesund, og så diskuterte vi beredskap. Og så sa vi at ja, vi vet aldri når ting skjer. For du vet, vi hadde denne fjelltunnelykken som ingen kunne forutsi. Og vi sa, vi lurer på når neste skjer. Dagen etter så var det et av våre styremedlemmer som kjørte buss på havneområdet i Ålesund, og så så han at det røyk fra Hurtigruta. Og da meldte han øyeblikkelig fra. Og da passasjerene kom i land, de ble brakt til Hotell Parken, så var hjelpekorps og omsorg fra Ålesund og foreninger rundt omkring på plass, og de hjalp passasjerene med å få tak i nødvendige medisiner, klær og sko, for de gikk jo bare ut i det de hadde. Og veldig mange, de var jo nervøse, og da var det at man kunne yte det vi kaller psykosocial førstehjelp, simpelthen altså snakke med noen som etter et spesielt mønster som vi har lært oss da. Og vi var også tolker, for det var jo veldig mange utlendinger. Og da viste det seg at det gikk alldeles utmerket å jobbe sammen. Jeg nevnte at 22. juli-kommisjonen konkluderte med aktørene som ikke fant hverandre. Mens brannen i Lærdal i januar i år, de var faktisk et eksempel på det motsatte. Brannen oppstod forunderlig nok i huset til en hjelpekorpser, og der fant aktørene hverandre, og innbyggerne viste samfunnsansvar og handlekraft, og noe som heldigvis førte til at ingen liv gikk tapt, bare materielle verdier. Vi hadde et evalueringsmøte i Fylkesmannens beredskapsråd etter orkanen Dagmar, dere husker den? Og der erkjente man at varslingen og beredskapen ikke hadde vært god nok. Telenor fikk jo veldig mye, de hadde jo ikke vært gode, og han stakkaren som kom fra Telenor, tror ikke han hadde det så veldig gøy på det møtet, fordi det var veldig mye kritikk. Men Røde Kors fikk ros for handlekraft,
Og det var særlig i Sogn og Fjordane og på Søre Sunnmøre, og ordføreren i Ørsta ga honnør til Ørsta Røde Kors for sitt gode beredskap. For de hjalp veldig mange med da kommunen var strømløs, de hadde sitt eget aggregat. For å kunne være beredt må man øve, og Røde Kors har ofte beredskapsøvelser alene, men vi øver også sammen med andre organisasjoner, mest med sanitetsorganisasjonene. Det en savner er flere øvelser organisert av kommunene. Og jeg kommer til å vise noen eksempler på det. Vi savner også flere skriftlige avtaler med kommunene, som nevnt. Og det arbeider vi mye med å få til. Og i Møre og Romsdal viste en rundspørring at de fleste lokalforeninger var med i kommunens beredskapsutvalg, mens skriftligheten savnes. Allmennheten kjenner nok Røde Kors best på hjelpekorps. Er det det dere kjenner til når det gjelder Røde Kors? Hvis jeg sa at jeg var Røde Kors, ville du tro at jeg da reddet folk i fjell, for eksempel? Ja, det var Sunndalen og det var fjellgruppe. Si. Ja, de har det. Det er riktig. De er veldig gode i Sunndalen forresten. Men vi har, det som også er kjent, det er utenlandshjelpen. Og det du nevnte i stad, det var Genève-konvensjonen. Vi er veldig opptatt av regler i krig, og det går jo helt til begynnelsen av oppstarten av Røde Kors. Det startet jo etter slaget Solferino i 1859, og da var det at man sier at det er regler i krig. Og dere har jo sikkert hørt noen ganger at Genève-konvensjonen har vært brutt, for eksempel nå i Syria, fordi hjelpemannskaper skal man ikke skyte på, og det er faktisk nå flere hjelpearbeidere i Syria som har blitt skutt og drept. Så de har, det er et brudd. Jeg vil nevne litt om denne katastrofehjelpen til utlandet. For vi har representanter på faste poster over hele verden. Og det vi alltid er nøye med å gjøre, det er å samarbeide med de lokale aktørene. For det er de lokale som kjenner de lokale forholdene best. Og i Syria samarbeider vi nå for eksempel med Syria Røde Halvmåne. De var representert på landsmøtet vårt i oktober. Det var presidenten i Syria Røde Halvmåne og hans følge. Og de var jo svært så takknemlige for støtten fra det norske folk. Og noen av våre prinsipper, vi har 7 prinsipper, er at vi hjelper alle. Vi er nøytrale, upartiske og aksepterer ikke korrupsjon. I 2009 oppdaget vår representant i Haiti korrupsjon. Om høsten trakk vi da oss ut av det landet. For blant annet viste det seg at de hadde latt veldig mange finansiere lønna til generalsekretæren. Som vi vet, så kom det store jordskjelvet i 2010, allerede i januar. Og da sendte vi øyeblikkelig ned portabelt feltsykehus, som var på plass 2 dager etter. Vi sendte også helsepersonell og andre aktører. Vi har alle former for hjelpeutstyr lagret, både på stasjonene våre i utlandet og i Norge. Og nå samarbeider vi med Leger uten grenser i Sierra Leone og bygger lasaretter der og sender ned helsepersonell. Alt utenlandsarbeidet og engasjementet vårt, det er tuftet på beredskapsplaner, men de må altså stadig revideres. Noen ganger så sier man på spøk at det viktigste med planer, det er å vite hvilken skuff de ligger i. Men planer skal ikke ligge i skuff. De må alltid være for hånden, og de må leses, øves på og justeres. Det er nå jeg tenkte at jeg, hvis noen vil spørre noe, så kan de gjøre det. Men det er nå jeg skal da prøve om jeg kan få vise bilder. Øystein, du mener at jeg bare trykker nå, så går det veldig bra. Garanterer du med det? Ja, ja, veldig bra. Da ser vi. Så skal jeg kommentere underveis. Og dette bildet kjenner dere sikkert igjen. Det er jo fra Gudbrandsdalen. Og dette med mer ekstremvær, det har vi statistikk på. Det er særlig etter 1950, så har det blitt en, og det har med klimautslipp å gjøre, så har det blitt stadig høyere temperatur, mye mer nedbør. Og vi har oversikter over dette her, som viser at for eksempel i Møre og Romsdal, så må man regne med mye mer nedbør og mye kraftigere nedbør. Nå har jo vi hatt en veldig strålende høst, da, så vi lurer på, liksom, er det sant? Men så har vi hatt noen fæle dager innimellom. Det vi sier, dette her, og der bør jo også kommunene være engasjert, og mange flytter jo tilbake til der hvor flommen er. Og noen av dere er kanskje så gamle at dere husker det store skredet som var i Hjørundfjorden,
Og da husker jeg det, radioen og TV spurte etterpå. Ja, nå ville dere vel flytte fra Hjørundfjorden? Å nei, de skulle flytte tilbake på samme sted, så vi er stedegne. Og her ser dere, da gjelder det faktisk også å bruke fantasien i sånne øyeblikk. Du har planer, men noen ganger så må du finne løsningene selv. Han er ute og ror, han har båt. Og her ser dere litt av disse grafene, som ser utviklingen. Nå vet vi at i hele vår historie så har det jo vært klimaendringer, og det er jo det noen har på en måte prøvd å trøste seg med. Det har vært forandringer gjennom hele vår historie, men det er ingen tvil lenger om at de er klimaskapte, en del av dem. Og intens nedbør, det øker i hele landet, og vi ser at vi får altså sånne voldsomme skyld, og det vil føre til at for eksempel elvene, de skifter leie, og det kan ikke alltid forberedes. Og vi ser at det fører til veldig mye leiras, særlig i Nord-Trøndelag, så er det jo er det veldig mye leiegrunn. Det er også leiegrunn noen steder her i Møre og Romsdal, men ikke mye. Men jeg husker ikke hvor det er, noen som vet hvor det er. Ja, akkurat. Og her ser vi altså de graver under også da jernbaneoverganger. Og vi ser at det blir faktisk grafene, hvis dere skjønner noe av det der. De kan dere få etterpå, så kan dere lure på om dere skjønner det. Og nå har det jo vært stadig reportasje hver vår, så kommer jo Gudbrandsdalen på TV. Og det virker som de er like forbauset hver gang, men nå har det jo skjedd nesten hvert eneste år. Så nå er det omtrent som 17. mai. Det kommer, det spørsmålet bare når kommer det. Og de ror i båtene sine, og der er jo da elva som skifter leie, og den blir større og større. Men det som er utsatt, det er jo bratt terreng. Og ja, også avløpsnettet, det er jo også... bare for å ta en sånn liten digresjon. Møre og Romsdal Røde Kors, vi har nå startet et samarbeidsprosjekt med Minsk i Hviterussland. Og der er det også det vi skal hjelpe dem til med der, det er å lære dem vannredning, blant annet. Og der har de så veldig ofte tette avløp, så det, i løpet av kort regnperiode så blir det svære. Altså du ser bilene i løpet av bare en time så står de faktisk under vann. Og det kan også være store snøfall der. Så det er noen som har flere.